Hva skal vi med ham gjøre? Et måltid ikke verdig grisene. En galler uten ære. Selv Jupiter ville tanken forkastet. Kanskje hans lepper kan danne fornuft. Form dine ord, slave. Gi meg et sverd. Skal da sverdet tale min tunge? Ikke verdig arenaen. Enighet. Kanskje dette ville gjøre noe med deres pengesekker? Hva er dette for trolldom? Spartacus. A game of blood and treachery. Vi sjekker ut. Ok, nok tull. Dette er jo da et ordentlig spill. Spartacus, a game of blood and treachery. Hva synes du? Helt fantastisk spill. Hvorfor det? Det er veldig mye interaksjon mellom spillerne. Det er terningkast. Det er til og med... Nei, jeg reduserer ditt, din påstand med 2 poeng. Og litt vann. Interaksjon er det masse, ikke sant, Jobb? Ja, det er veldig mye interaksjon i det. Ja. Ja, det er ikke masse terninger uten grunn. Men jeg må gjerne talt si at det er jo veldig lite du gjør i spillet. Det som gjør spillet gøy, det er at man snakker med veldig mye snakking mellom spillerne. Og man skal få folk med på visse handlinger, som du ikke klarer å gjøre alene. Og da kan du belønne de som hjelper deg med for eksempel gull. Ja, jeg skal sy gull over, takk. Ja. Jo, jo. Masse interaksjon. Det er så gøy å også backstabbe hverandre hele tiden. Det liker jeg med spillet. Ja. Backstabbe hverandre. Vet du hva? Nå har vi såpass mye innflytelse sammen, at hvis vi slår sammen mot han, så kan vi virkelig knekke han. Er du med på det? Jeg trenger virkelig din hjelp å ta han. Ja, det får vi gjøre. Og boom! Nå døde du! Så, du bruker innflytelse mot hverandre. Han hjelper meg nå til å gå mot han, og så ombestemte meg på det. Ord her betyr ingenting. Det er fantastisk. Det eneste som betyr noe er ditt eget. Mm. Og å være verten til en kamp. Kjære Solonius. Yes. Har du lyst til å presentere noen av dine gladiatorer i arenaen? Tusen takk for innbydelsen. Jeg har godeste Auctus som skal delta. Han skal være med i kampen. Han har ikke med seg noe annet enn sverd i hånda. Ok. Og Batiatus? Ja? Har du også en verdig kriger? Jeg har Theokles, krigeren over alle krigere, som har drept mange motstandere i arenaen. Ah, shit da. Yes. Men da vedder jeg sinnssykt mye penger på at jeg kommer til å hogge huet på din person. Jeg setter sinnssykt mye penger på at jeg skader din stygt. Ha! Det er jo ingenting. I tillegg så vet jeg jo selv at min kommer til å vinne kampen. Sier det samtidig halshogger han. Det skjer jeg aldri. Alle penger, resten av pengene mine på seier til Theokles. Ja, hvem tror du mest på? Min selvfølgelig, eller? Se på min, hallo. Theokles, hvem er det? Han er jo bare en uovervinnelig, mener jeg. Han slår Actus, er det Actus? Auctus! Jeg kan ikke navnet hans engang, aldri hørte om han. Slå Auctus ned i støvlene. Jeg tror at Auctus kommer til å dø. Yes! Victory! Nei! Det var min det. Alle mine penger. Ja, men. Jeg har noen kort heller til det. Yes! Mer! Actus skal ikke få lov til å delta i kampen. Hæ? Du må velge en slave. Nei, ikke Diona. Du... Diona skal i... Ikke Diona. Nei. Hva sier du nå? Nå skal jeg angripe. Ah!
Ha! Jupp. Ha! Nå skal jeg ta deg! Haha, glem det! Nei! Vi slo gladiatoren hans, så nå er mesteparten av pengene er våre her. Det er dine penger. Tusen takk. Vi er tapt. Ha! Hvordan kan Solonius... Yes, det er mye terning i spillet. Det er kanskje negativt, kanskje positivt, men du må alltid velge hvilke terninger du skal ta vekk og sånt nå, så det er ikke bare tilfeldigheter. Det er litt kult. Ja, dette spillet passer best fire spillere av gangen. Ja. Ikke mindre eller flere som man kan gjøre med expansion packen. Nei, og reglene sier at vi bør begynne her på midten med innflytelse. Det var fryktelig tamt. Det var ingen interaksjon i det hele tatt, vi bare spilte på terninger. Men hvis vi begynner her, så er det kjempeinteressant, for da har du masse planlegging og samarbeid og som skaper bånd underveis i spillet, men samtidig så tar det mye lengre tid å spille. Det går jo til fire spillere, og det er fire spillere som er det beste. Det er det beste. Det er liksom det sweet spot. Men det er veldig viktig at det er de rette spillerne som er med. Selvfølgelig. Du bør ha kjennskap til Spartacus verden, for det er utrolig gøy å si du, Basiatus, i stedet for å si Walter. For du lever litt inn i rollene, du er liksom, du har gladiator under deg, du er en konge på haugen, rett og slett. Du skal vinne. Hvis ikke du lever deg inn i spillet her, så kan det bli veldig tørt. Det kan det. Mm. Og hvis du har spillere som ikke liker å flyve, på gøy liksom, så blir det veldig, veldig tant. På mange av kortene så kan det være en fryd for øyet, både for han og hundkjønn. Mm. Men familiespill? Nei. Noen av kortene er ikke familiespill, men ellers er det ikke så veldig mye galt, egentlig. Men derfor, det her er spill for den eldre garden. Så, Spartacus, tommel opp eller tommel ned? Stor tommel opp. Jeg sto litt på midten der, faktisk. Ja, der har du det. 2 av 3.